Torsdagskveld åpnet en ny utstilling på Arnulf Øverlands galleri. Vi tok oss en tur og møtte kunstnerne. Til denne utstillingen har jeg 35 malerier. Det er en kombinasjon av akryl og olje på lerret og MDF. Og det er i ulike uttrykk og formspråk. Som vi ser her, så er det hovedsakelig akrylmalerier, hvor jeg bruker en naleteknikk, altså med vindusnal og gummispatel, og går tilbake og finner frem de underliggende fargene. Utgangspunktet er et non-figurativt uttrykk, men etter hvert som det dukker opp ting i bildet, så kan jeg da velge i hvilken grad jeg vil forklare det sterkere, altså understreke det og fremheve, eller om jeg vil velge å beholde det noe mer abstrakt uttrykket. Og grunnleggende her er også da intense farver, sterke farver. Men jeg jobber også med den samme, til del samme teknikk på denne type bilder. Det er oljemalerier på MDF-plater, og ved at jeg da bruker MDF-plater så får jeg mye større motstand og kan jobbe med hardere elementer enn hva jeg gjør på et vanlig lerret. Igjen så er farver og kontraster sterk ingrediens, men jeg jobber også med å bygge opp en kraftig struktur som gir skygger og fordypninger i bildet. Jobber noe mer med pensel, ruller forskjellige elementer, men også i likhet med de tidligere bildene så er det naling som brukes. Den tredje uttrykksformen jeg har, kan vi si, er hvor jeg maler landskapsmotiv. Det spenner fra nordlys til langt smalere lys. Nå veldig inspirert av opphold på Svalbard, som gir seg da uttrykk i kalde elementer, varme elementer, forskjellig tid på døgnet, forskjellige solsettinger. Og det representerer vel at jeg, summen av dette representerer at det spriker litt forskjellige retninger, og det kanskje da ligner litt på meg selv. Jeg har jo en bakgrunn som ikke er kunstakademisk rettet, men jeg har jobbet altså da med shipping i 25 år. Og spesielt morsomt da å ha muligheten til å stille ut her i Kristiansund, for her har jeg jo vært tidligere med en helt annen hatt på meg. Så nå har jeg altså da muligheten til å se det i et ganske annet lys. Ja, jeg heter Ingrid Andenes Tronstad. Jeg kommer fra Asker og stiller ut her i Kristiansund for første gang. Og det synes jeg er veldig, veldig spennende. Med bildene mine så håper jeg at folk får en optimistisk opplevelse. Det er veldig viktig for meg å formidle lys og sol og vann. Og ja, det er sånne ting som opptar meg. Men jeg har ikke egentlig noen sånn veldig figurative intensjoner når jeg går i gang med et bilde. Men det er disse tingene som jeg er opptatt av, og det tror jeg man ofte får fornemmelsen av i bildene. Jeg husker jo liksom så liten at man blir jo veldig opptatt av bilder i et rom, og enkelte bilder kan være skumle, eller triste, eller spennende, eller sånn. Og da tenker jeg at jeg ønsker litt at mine bilder skal være glade. Og det synes jeg er litt viktig, for det er så utrolig mye i dag som trekker i sånn negativ retning. Ting går litt fort, og man har mye stress og mas i hverdagen, og da tenker jeg at det er viktig at de bildene man har i et rom da skaper den positive stemningen som man kanskje ønsker å bli påminnet. Så det er det som er viktig for meg da, i bildene mine. Jeg maler stort sett med akryl på lerret, og de bildene jeg har her er alle det. Jeg har også noen skulpturer som er laget med hønsenetting og pappmasjé og malt, med unntak av noen som er i betong der borte. Dyr går ofte igjen hos meg, og de er jo da som metaforer for oss og våre egenskaper. Og de er jo like forskjellige som oss, litt avhengig av hva slags dyr der. Men det kan jeg også føle når det gjelder andre ting eller andre elementer som jeg også liker å gjengi på en måte.
Jeg er ganske impulsiv og nysgjerrig på hva som skjer når farger møter hverandre, eller ja, jeg prøver å ikke planlegge for mye hva jeg holder på med, jeg lar det bare skje og oppstå. Noen ganger jobber jeg også da non-figurativt, og da er det ofte abstraherte landskap egentlig som er utgangspunktet for bildene. Men der også er jeg ikke så veldig opptatt av at det skal være gjenkjennbart det jeg maler. For meg er det en opplevelse, eller opplevelsen av bildet, eller hva jeg husker av hvor jeg har vært på tur eller et eller annet, bare noen minner som jeg da maler. Og det samme gjelder også med disse dyrene. Jeg er ikke så opptatt av at man vet hva slags dyr, eller det er helt uinteressant. Og jeg søker ganske bevisst et enkelt formspråk. Altså, jeg prøver å plukke vekk det som jeg ikke vil ha, så godt jeg kan. Noen ganger blir jeg kanskje går litt vill i mine egne greier, og fantasien tar litt overhånd, men ja, det var det litt. Bakgrunnen min har jeg har jobbet som grafisk designer og illustratør i 23 år. Og da dataen tok helt over, så fikk jeg litt panikk over at jeg ikke tegnet på papir lenger, og tenkte at nå må jeg bare legge fra meg datamaskinen, og så må jeg begynne å tegne. Og så tok det helt av, og de siste 5-6 årene så har jeg ikke gjort annet. Og er veldig fornøyd med det. Så nå har jeg kastet, ikke kastet maskinen, men nesten. Og det, ja, jeg angrer ikke.